Aritmetiske rekker. Definisjon. En rekke er aritmetisk dersom differensen d mellom ett ledd og det påfølgende er konstant. Matematisk sett så betyr det dette her, der den d-en her kalles differensen. Motivasjonen til dette navnet er kanskje lettere å innse om vi flytter dette leddet på andre siden, for da får vi ai pluss 1 minus ai, som er lik d, og det er konstant. Så differensen mellom to ledd er konstant hele tiden i en aritmetisk rekke. La oss se på et eksempel der a1 lik 1 og d er lik 7. Og la oss skrive opp de fire første ledda. Da blir jo a1 lik 1 og a2 ifølge denne formel blir da a1 pluss d som er lik 1 pluss 7 som er lik 8. A3, det er jo da ifølge formelen A2 pluss D, som er lik 8 pluss 7, altså 15. Og til slutt A4, det er A3 pluss David, som er da lik 15 pluss 7, som er lik 22. La oss nå regne ut summen til denne aritmetiske rekka, og gjøre det for hånd. Og da tar vi summe i lik 1 til 4 av AI. Det er jo lik A1 pluss A2 pluss A3 pluss A4. Og det er lik 1 pluss A2, som er lik det der leddet, altså 8. Pluss A3, som er lik A2 pluss D, altså 15. Pluss til slutt A4, som er A3 pluss D, altså 22. Og det her, det er lik 46. Så her har vi summert altså en aritmetisk rekke for hånd. Altså summert for hånd. Og det greier vi å gjøre når summen bare er fire ledd, eller veldig lite, så går det greit. Men om det er mange ledd, så er det litt tungvint, så vi skal nå utlede en formel for summen av en aritmetisk rekke. Og det skal vi gjøre her. Og vi vil da bruke denne formelen her, og vi vil se på tilfellet når vi har bare fire ledd en gang til. S4. Det er jo lik A1 pluss A2 pluss A3 pluss A4. Og vi vil nå skrive om det her som A1 pluss, og A2 det er jo ifølge det vi har gjort før dette, A1 pluss D. A3, det er jo det der, A2 pluss D. Og til slutt A4, det er jo dette, A3 pluss D. Men A2, denne, det er jo, kan vi jo bruke den her en gang til, det er jo lik A1 pluss D. Og den A3-en der, den er jo lik A2 pluss D. Og så bruker vi igjen at den A2-en der, den er A1 pluss D. Slik at A3, når vi setter den inn der, er jo samme som A1 pluss 2 D. Så A3, det er A1 pluss 2 D, og så har vi en D der. Så dette her blir 1 pluss 3D. Dette, der har vi da en A2 som er A1 pluss D, og så har vi en D der, så det blir A1 pluss 2D. Og da ser vi at vi har bare to størrelser som inngår her, det er A1 og D. Så da ser vi at vi har 1, 2, 3, 4 A1-er. Og vi har 1, 2, 3, pluss 3, altså 6, David da. Så da har vi funnet ett uttrykk for S4, uttrykk for A1 og David. La oss regne ut summen en gang til. Men nå tar vi A4 pluss A3 pluss A2 pluss A1. Rekkefølgen spiller jo ingen rolle. Om vi summerer 7 pluss 3, så er det samme som 3 pluss 7.
rekkefølgen av summasjon spiller ingen rolle. Så nå vil jeg uttrykke det her ved hjelp av A4 og D, i stedet for A1 og D. Derfor så beheller jeg A4. Og så, men A3, det vet jeg jo er samme som A4. A3, det er samme som A4 minus D når jeg flytter den over. Så det er A4 minus D. Så gjør jeg det samme for A2, jeg flytter den over, og bruker det at og bruker det sammenhengen her en gang til. Da får jeg A4 minus 2D pluss A1, det er jo samme som A4 minus 3D. Så det jeg har gjort her, det er nøyaktig det samme som jeg gjorde her, og at jeg løser ut med hensyn på A1 i stedet for. Og da kan vi gjøre samme oppsummering her, at det er hvor mange A4 har vi? Jo, vi har 1, 2, 3, 4 A4. Og så hvor mange Davida har vi? Jo, vi har 1, 2 og 3 der, og totalt 6. 6 ganger David. Så da ser vi det at vi har to måter å skrive S4 på, så la oss summere den. Så da får vi S4 pluss S4. Det er jo det samme som 4A1 pluss 6 ganger David. Da har vi tatt den første. Så tar vi den andre, som er 4A4 minus 6D. 4A4 minus 6D. Og der ser vi at vi har pluss 6D og vi har minus 6D. Så de går bort. Og 4 er en felles faktor, så vi kan faktorisere. Og vi får da 4, parentes, A1 pluss A4. Og det her er jo det samme som 2. 2 ganger S4, som er 4A1 pluss A4. Deler her på 2, deler her på 2, den og den stryk. Og vi får S4 er lik 4 ganger A1 pluss A4, delt på 2. Med andre ord, dersom vi har en sum som summerer seg opp til n lik 4, altså vi har 4 ledd i summen, så er summen bare, vi tar da det første og det siste leddet, ganger med n, og deler på 2. Så det betyr at hvis vi hadde hatt n antall ledd her i stedet for 4, så har denne 4'eren og denne 4'eren blitt en n i stedet for. Og dette her er en læresetning som vi skal bruke oss mye av, nemlig at hvis vi sammenligner denne formelen og denne formelen, så er den nøyaktig lik, bare at her har vi 4, for vi så bare på 4 ledd, mens her har vi generelt n antall ledd. Ellers er disse formene helt like. Så av samme grunn som vi gjorde her, at vi kunne skrive opp og om denne her nå leddet, altså A4, det er samme som A1 pluss 3D, så kan vi innså det at dette og dette er samme tingen. Ut fra dette så følger dette, og da kan vi sette den AN her inn dit. Så hvis vi da setter denne inn dit, så får vi også et alternativt uttrykk for summen. Så denne og denne er helt like, altså de er like gode begge to, men det er to forskjellige måter å skrive summen på. Noen ganger er denne mest hensiktsmessig å bruke, andre ganger er denne mest hensiktsmessig å bruke. Legg merke til et par ting. Denne her, så er det to størrelser som inngår, og det er det også her. Det er første og siste ledd som inngår. Enten det, eller bare første leddet, og differensen det.
Så hvis vi kjenner første leddet og hvor mange ledd det er og differansen, så er det kanskje lurt å bruke den da. Hvis vi kjenner hvor mange ledd det er som første og siste ledd, så kan vi gjerne bruke denne formen. Men det her er egentlig samme sak, fordi at disse formlene her er egentlig følge av hverandre. Så la oss se på et eksempel. Dette er en sum. Vi skal finne den summen. Sum fra 1 pluss 2 pluss 3 pluss 4 og opp til 100. Og da, det første vi må gjøre da, det er å finne ut hva slags type rekke er dette her. Løsning. Da må vi finne ut hva slags type rekke dette her er, og hvis vi nå stirrer litt hardt på den rekka her, så ser vi at det her er A1, det her er A2, og det her er A3 og så videre, A4, og det her er A100. Da ser vi da at hvis vi tar A2 minus A1, så er det lik 1. Hvis vi tar for eksempel A4 minus A3, så også det lik 1. Og sånn går det hele veien. Slik at her, så er D-en lik konstant lik 1. Så dette her kan skrives på formen AI pluss 1 minus AI er lik D. Det betyr at dette er aritmetisk rekke. Ok, og da kan vi for eksempel bruke den øverste. Vi skal gjøre det på to måter her. For vi kjenner jo at A1 er lik 1, og vi kjenner at A100 er lik 100. Da er sum 100, ifølge formelen, det er lik N som er 100, gange A1 som er 1, pluss AN som er 100, delt på 2. Og det her er kalkulatorarbeid, og når vi setter inn det her, så får vi 5050. Det er den ene måten å gjøre det på, da valgte vi å gjøre det på den måten. Men vi kan også gjøre det på en alternativ måte, den andre måten, nemlig å bruke det faktum at David lik 1, og vi kjenner også at A1 lik 1. Og da kan vi regne ut S100 ifølge denne formelen, som blir da 100 gange parentes A1, som i vårt tilfelle er 1, pluss N minus 1, som er altså 100 minus 1, gange differansen, som er 1, halve. Og setter vi det inn her i en kalkis, så får vi igjen 5050, som er det samme svaret som vi fikk når vi brukte en andre metode. Så summa summarum. Dette og dette er to alternative og likeverdige formler for summen av en aritmetisk rekke.